LG GT540 bruker det populære operativsystemet Android. Via Android Market har du tilgang til tusenvis av spill og applikasjoner. Med telefonens kamera kan du enkelt ta et bilde, redigere det og raskt laste det opp på internett. SMS'er vises i trådvisning, slik at du lett kan følge en konversasjon uten å måtte hoppe mellom gamle SMS-meldinger. Når du skriver, kan du velge mellom tastatur og knappesett, stående eller liggende. Det er ikke noe problem å ha flere e-postkontoer installert samtidig. Følg med på favorittbloggene dine direkte på mobilen. Tilpass telefonens utseende etter din egen smak, med ulike bakgrunnsbilder og widgets.